Arne Garborg spilte fele, og Hulda lærte Norge å danse norsk folkedans. Nå lokker unge toner stadig flere til den nøysomme skrivestuen i Knudaheio, der Veslemøy igjen å se i dikterens eget landskap. Knudaheio, det ble aldri Hulda sted. Nei, det var ikke Hulda sin sted. Det var vel sånn at hun mente at Garborg trong en stad på Jæren for å få denne sjelefreden som han lengta så etter. Og hun rådde han til å kjøpe seg et hus her og få seg et arbeidssted. Hun holdt seg selv i bakgrunnen, for hun mente at hun ville være et forstyrrende element i dette å komme mellom han og Jærbu. Han påstod jo det at hun ikke likte seg på Jæren, at det var for kaldt og blåsete. Hun sier at hun kunne gjerne ha fulgt den inn til det innerste av Sahara, hvis bare han hadde sagt at det var all right, at hun ble med.